På havet lyser et fyrtårn for innovasjon og bærekraft. Life Extension of Offshore Assets, et senter for forskningsdrevet innovasjon. Her, i frontlinjen for offshore-teknologi, jobber forskerne med en av nasjonens store fremtidige utfordringer. Hvordan utnytte havrommet og dets infrastruktur på best mulig måte for fremtiden. Nå prøver vi å lage en SFI, hvor vi skal ta opp hvordan vi skal utnytte utstyret vårt offshore best mulig. Vi ser for oss da at vi skal ha levetidsforlengelse og operasjonell excellence for det utstyret som er installert. Blant annet for å få ned kostnadene og øke verdiskapningen. Samtidig så vi vil redde miljøet ved å bruke det vi allerede har lenger. Gjennom forskningssamarbeid og utdanning så hjelper vi havromsindustrien til å operere mer bærekraftig, samtidig så klima, miljø og sikkerhet ivaretas. Fokuserer forskningen vår på nøkkelområdet som levetidsforlengelse, integritet av assets og hvordan dette oppnås gjennom minimal risiko. Her skal vi utvikle løsninger som gjør at vi kan ta vare på utstyret vårt som brukes offshore innenfor olje og gass, fornybar eller havbruk, lenger, sånn at vi får mer for pengene våre. Som prosjektleder for dette initiativet, SFI Leo, må vi ha med oss næringslivet. Vi har tidligere hatt et veldig godt samarbeid med næringslivet, og det ønsker vi å få til denne gangen også. Vår misjon går lenger enn bare innovasjon. Vi vil jobbe med bærekraft i alt vårt arbeid. Sammen forlenger vi ikke bare levetiden til våre maskiner og infrastruktur. Vi gir fremtidens generasjoner en mer bærekraftig verden. Bli med og forme fremtidens bærekraftige maritime og offshore industri.